en ny superhelten i byen. Jeg kaller meg selv Philip. Det er faktisk mitt ektenavn også, så det er ganske kjent. Nå ble jeg faktisk veldig sulten. Ok. Først liksom ta meg litt sånn. Adokedaki-diki. Adokedaki-daki. Adokedaki-diki. Adokedaki-da. Hei. Visste du at forresten at jeg helt personlig kan klatre? Ha det, må faktisk ikke. Hei, visste du at jeg personlig kan gjøre meg synlig? Så legg merke til støvlene. Det er de jeg har med meg. Ok? Pass deg, Levita!